en tur over strippa før han svinger og går inn og lander fra høyre mot venstre. Svenske Viggen! Vi skal ta imot Viggen når han lander nå, og så skal han parkere, og så skal han ut og fly med for oss om ikke så lenge. Dette svenske kampflyet, som første gang fløy I 67. Men dette her en helt spesiell modell som kommer inn, som vi skal si noe mer om litt senere. Kampfly som har vært operativ. Nå det Stellan og historiske foreningen som drifter dette her, og vi så happy for at de her på Notodden og sammen med oss. Ja, det vanlig. Og så det en liten opplysning. Hvis det folk som bevegelsestemte som trenger ekstra plass, så det gjort av plass til bevegelsestemte og følge.
borte ved hjørnet av tomta der hvor det folk går opp og ned til den nedre nivå. Der borte det reservert. Den fantastisk. Men utenfor det vi så, du viste deg litt frem her I går, og de andre, de sto jo sjart ut. Blir du aldri sliten? Nei, man blir ikke sliten direkt så. Det klart at, det brukar jag föra när man flyger så här, att det som att vara på ett gymplats, gympass och träna. Så att, klart att man känner sig lite tagen efteråt, men man är mest lite trött så, men det är ingen fara. Men hur många G drar du egentligen? Ja, det varierar lite grann, men max G kan ligga runt minus 5, 5,5 till plus 9,5. Men du flyr Thor. Fortell litt om Thor. Ja, det är en specialbygge från USA då, custom made egentligen till mig. En original är en Pitts. Den heter en Model 12S och en dubbeldäckare 650 kilo tomvikt och 450 hästar I dosen. Ja, vi gläder oss väldigt. Det är bara det som inte har sett Jacob Holländer för så är det bara då att glädja sig. Han är fin denna grejen. Men en av Europas dyktigste piloter også. Og så ser vi også, Tom, at veteranflygruppa gjør seg klar til å fly med sine maskiner. Ja, de liner opp en etter en her, Tommy. Det fantastisk. Det en kombinasjon av svenske og norske farger, faktisk. En Cornell sånn. Fint treningsfly fra Amundsen. Vi skal starte å se mer til din. Velkommen tilbake til Notodden. Takk så mye. Men nei, du har med deg en annen type hvilket du har. Ja. Du har merkt det. Ja, det en annen farve. Ja, det ikke bare fergen. Det setter til. Så har vi nysis. Det var den jeg var med. Men
Men det här är ju en maskin som har gått I test I Sverige I många år och du har varit pilot på det här men vad som driver dem nu? Ja, det är Swedish Air Force Historic Flight. Vi finns på Sotenäs, en Air Force Base I södra delen av Vänern. Om det är någon som känner till den stora, stora sjön. Ja, då har vi fått ut något så filen lite på den. Men, uansett, jag har ju spurt dig många gånger om forskjellige typer ting och allt väl hemligt, men är det något du kan fortälla om det för dig? Ja, vi går och landar på kortsträckan som ni såg. Det är inget annat jagar på ljuset för att komma ner här. Nej, jag nästan just det att du tränger bara 500 meter landning. Om man vill. Ja, till och med kortare än det I så fall. Men kort start och landning. Men denne flymaskinen, den går jo faktisk I det som vi kaller for Mach 2. Mach 2, hvor mange kilometer det? 2400 kilometer I timen. Fy faen, det fort. Fort, tror du. Hvor lang tid brukte du på Sverige og dere? Nej, vi fick lägga och vänta lite så det tog 20 minuter. Ja, det är helt fantastiskt. Är det något mer? Det är en tosätter, är det träningsflyg? Ja, det är det. Det var också på slutet utav Viggen-erian så var det här ett flyg man använde för störning. När man övade alltså andra jaktflygplan mot alla former av störning. Men du har med deg Håkon, eller Håkan, han sitter bak, han navigatør? Ja, han ja, Men du har vært på den maskinen her du også, aktivt? Jeg sitter bare med armen utenfor. Vi gleder oss nå. Jeg bare kollar tjejer og sånt. Da vi lover dere kaffe og fika, så nå gå og ta kaffe og fika, så skal vi se mer til Viggen etterpå. Takk skal dere ha. Ja, I mellomtiden, mens du har stått her og skravlet med våre naboer, så har jo da både Cornell og Chipmunken og også Tagemot gjort seg klar. Ja, for det der bråkker jo bra, men de skal fly over der folk står. Ja, men hva skal du gjøre? Ja, nei! To me I've been found. Kanskje, jeg vet ikke. I've been drinking from the flood. Men du kan si det som... Ja, vi skal snakke litt med gutta I Viggen hvert øyeblikk, men vi har en spennende kar som står her. Ja, Joachim, du skal ut og fly Snowman. Jeg tenkte det. Kan du ikke fortelle litt om det? Det jo en nydelig maskin på denne her. Fortell litt om denne flymaskinen. Jo, det jo en fin flymaskin. Den ble bygget under 2. verdenskrig for å trene piloter. Ganske mange bygget. Over 10.000 var det vel. Og en del eksisterer fremdeles I sivilt eie. Denne her står på notånden til daglig. Og du en av dem som flyr? Det jeg. Det begynner å bli en del av oss. Men forløpig så det vel primært jeg som flyr på flystønner. Og straks skal jeg opp. Men det en snill maskin å fly? Ja, både og. Den har et ganske høyt tyngdepunkt, og så det talhjulsfly, så på bakken så kan det være litt vanskelig av og til. Men selv så jo du kaptein I Norwegian og flyr litt andre type fly. Altså, man får en mann til å fly hele døgnet. Du flyr jo på jobb og du flyr I fritida. Liksom. Hva greia liksom? Bitt av basilen, tenker jeg. Ja, og hvis noen har lyst til å være med en tur I Stølman en gang, så kan du bukse en tur. Absolutt. Flying Aces dette også. Informasjon finner man på flyingaces.no eller kom.
Ja, eller besöker stan de har här borte. Absolut, borte vid Scandinavian Aircraft hangaren. Men flyr under maskin fort eller? Han ser ut som en sån saktegående gammal dame som bara puttrar runt uppe här. Ja, riktigt, nej, det går inte så fort. 70-80 knop med sola I ryggen och lite med vind. Så det är inte någon raket. Vi gläder oss att se uansett Joakim, så det är en nydlig maskin där, vacker flott dame som vi gläder oss att se. I hangaren eller på toalett eller om det er noe annet å se. Nå vil jeg anbefale å trekke fram for å få utsikt til rullebanen. Vi skal få en sju fartskonkurranse her. Elementa av Supra og en vaskeekte Viggen fra den svenske flytbanen. Så det her, mine damer og herrer, utenfor en av høytepunktene I dag. Som ikke har vært mange av de, og det her en av de. Gjør det klare, vi skal ha Thank you.
Det blir vanskelig å gå på sånn.